Yes, folkens, da er det lørdagen, da har jeg og fiskekompisene tatt en kort tur i dag. Det blir bare kort en. Det er knallvær, men det blåser ganske greit nå. Men vi har finnet et liten putt, vi har ikke vært der før. Jeg tror det er bare småbår og kanskje smårett her, mulig. Så vi prøver en par timer, så får vi se, før det er bare heimat. Så, folkens, vi følger med. Kanskje vi ser at vann er deivi. Og der har Rune en fantastisk, nydelig ørret! Ja da! Herlig! Se den fine ørretten! Da var det ørret der også da! Ja da! Der har Rune en til! Er det en ørret? Er det en ørret? Ja da! Han har funnet ørret, hør du! Nydelig! Herlig, altså!